deilig, ass. Det gikk å komme frem, ass. Det var en lang tur. Ja. Sett meg sofaen, er det deilig. Stille rundt. Det er deilig å være i Oslo igjen, ass. Ja, jeg kjenner det. Jeg gleder meg til å komme hjem og rulle vaffel igjen. Ja, det er sant. Men gutta, nå må vi være fokuserte. Nå skal vi spille på John Dee. Det er veldig, veldig viktig for oss. Det blir dritkult. Global Battle Advance er en jævlig svær greie, ass. Det kan bli en stor sjanse, det er det. Det er en veldig big deal, så vi må prøve å performe utrolig bra. Ja, men det gjør vi jo alltid, da. Ja, men liksom, hold deg kommunikasjon på, da. Vi må konstruere oss, så det ikke bare er kjærlighet til noen stopp. Nå er det vel snart vår tur uansett. Ja, det var vårt signal. All right! Kick ass! Hei! Hallo, Oslo! Seriøst, det verste vi noensinne har spilt. Det var helt tåpelig. Det var flaut. Dan, hva var det som skjedde med soloen din?